Herman Smith kom til Tromsø i 1925 i en alder av 18 år, og begynte straks å arbeide for den jødiske forretningsmannen Fischer i hans klesforretning og virksomhet i Strandgata 45. Herman Smith ble født av jødiske foreldre i Trondheim, men mora døde under fødselen, og han vokste etter hvert opp i fosterhjem. Det var kanskje denne noe brokete starten på livet som ga Herman Smith nettopp en urokkelig motivasjon til livet. I en alder av 20 meldte Herman Smith seg som frivillig for den norske grensevakten, hvor han gjennomgikk en omfattende opplæring. Han var også en begavet fiolinist og pianist, og underholdt hans norske medsoldater mellom militære øvelser. I 1933, i en alder av 26, startet Herman Smith sin egen klesvirksomhet. Tromsø hadde da fått kallenavnet Nordens Paris, med mange puber, uteliv og pent kledde menn og kvinner som promenerte i hovedgaten. Forretningen gikk godt, og i 1934 giftet Herman Smith seg med Bergljot Rønne, som han møtte gjennom et lokalt kor hvor de begge sang. Hermans hardt arbeid ga resultater, og de kjøpte en leilighet i sentrum, en tomt på Langnes og en bil. En sjelden luksus i de dagene. De hadde mange gode venner og 2 vakre døtre. Herman Smith fulgte med på verdenspolitikken, og spesielt på nazistene sin oppblomstring i Europa. Når krigen brøt ut i Norge, hadde Tromsø fungert som den frie norske hovedstaden i flere uker. Men den 7. juni 1940 reiste kong Håkon fra Tromsø til eksil i Storbritannia. Far må på et eller annet vis funnet ut av at jødene var i fare i Tromsø. Og hadde allerede i 1939 begynt å planlegge en flukt. Og på fjellet da så møtte de 2 menn som de ikke visste hvem var. Det var Markus Rotvold og Kåre Kleivan, som var på flukt til England. Det gikk jo ikke slik som min far hadde planlagt. Den endte jo med at mor ble så sliten underveis at hun ikke orket å gjøre turen til Sverige, men i stedet fulgte med Markus og Kåre til Finland. Her ble mor og far et halvt år, cirka, før mor nærmest fikk presset far til å avslutte flukten fordi at hennes søster døde, og hun hadde 2 små gutter. Min mormor ble så dårlig at hun trengte hjelp. Den avgjørelsen skulle bli veldig skjebnesvanger for familien Smith, for oss alle sammen, fordi at etter at far kom tilbake til Tromsø, så ble han tatt. Herman Smith ble arrestert 18. juni 1941 og tatt med til Sydspissen konsentrasjonsleir. Vi ble med Herman sin sønn, Kjell Arman, til Sydspissen i Tromsø. I dag en vakker natursti i et boligområde med svært lite som tyder på at dette var et sted for tortur bare for 75 år siden. Ja. Der var det, og det det endnu, altså en grund af sten, som fangerne har lagt, for at planere ud hele området ned til kysten. Og der har jo altså kommunen så fjernet lidt af det.
Denne leiren jo kjent som en av Norges sterkeste leir. Det ikke finnes noe igjen av det? Altså, det ikke minnestøtte? Ja, det jo en skam. Den platen vi sto på burde jo vært merket, selvfølgelig som et minne, men selv utover det så burde det vært lavet et minne her utover de stakkarene som jobbet seg her der ute og ble flyttet til Tyskland til slutt, og der ble de borte i røyken. Ja. Så nei, det her synes jeg tragisk å se og oppleve hvor lite Tromsø har tatt vare på dette minnet som burde vært et krigsminne fremfor noe. Mens Herman blir holdt på sydspissen, ble sønnen deres, Kjell Arman Smith, født. I et desperat forsøk på å vise Herman sin sønn, lot Bergljot som om hun tok en tilfeldig spasertur utenfor gjerdet på sydspissen. Når vaktene ikke var å se, holdt hun opp deres nyfødte sønn, Kjell Arman, sånn at faren kunne få et glimt av ham. Herman Smith døde på sin 36-årsdag i Auschwitz i 1943. Familien fikk aldri bekreftelse på hans død. Bergljot ble alene med 3 barn uten midler til å forsørge dem. Huset deres, tomta og alle eiendeler av verdi ble systematisk tatt av tyskerne og det norske statspoliti. Etter krigen sendte Bergljot et økonomisk krav til tilbakeføringskontoret for inndratte formuers avdeling i Trondheim, i et forsøk på å gjenvinne noe av alt det hun og familien hadde blitt frastjålet av eiendom og eiendeler under krigen. Hennes ektemanns samarbeidspartnere estimerte butikken til en verdi på 15 000 norske kroner, en sum som i dag ville tilsvart nesten 800 000 kroner. Tilbakeføringskontoret gjennomgikk saken hennes og kom frem til en beslutning. Ikke bare fikk familien Smith ingen form for kompensasjon, men de fikk oppkrav på fiktive kommunale skatter og avgifter i tillegg. Bergljot anka, men fikk ikke medhold. Kommunen trakk gjelda fra Bergljots sparsomme pensjon, men den samme kommunen undersøkte aldri hva som hadde skjedd med hennes mann, Herman Smith. Bergljot døde i 1989, uten noen gang å være sikker på hennes manns skjebne.